Her på Bømlo skal vi montere Europas største båtlift. Det er svært sjelden vi har tre mobilkraner som er på samme plass og gjør et såpass spesielt monteringsarbeid som her. Da Bømlo Skipservice skulle finne en kranleverandør til å hjelpe oss med det store løftet vi har nå, så var det viktig å finne en leverandør med stor erfaring og fokus på sikkerhet. Og vi har jobbet tidligere med Crane Norway, og de er veldig profesjonelle, og det var helt naturlig valg for oss å bruke dem på dette løftet her også. Et godt samspill med oss i kranene og personell på bakken, det gjør at vi kan løfte det meste. Men selvfølgelig, det er jo kjekt å kunne komme hjem og fortelle deg at i dag så har jeg vært med å løfte Europas største båtlift. Det er jo veldig stas.